wake up, my mom's too loud. Vi har, siden vi begynte å spille sammen, hatt en stor drøm om å ha med oss blåserekke for å lage enda mer trøkk på når vi har konserter. Og I år, på Martn, den 10. juni, da har vi det. Og ikke nok med det, vi har fått med oss Norges beste kordamer. Det bare å glede seg. Dette her blir veldig bra. Vi har akkurat øvd, ikke ferdig med det med blåserekka. I dag gikk det veldig bra, så I dag satt det. Så nå det bare egentlig å finpusse det. Men ikke nok med det, hva vi venter på? Julenissen. Det er nesten bedre. Kordamer. Det kordamer, rett og slett. Yes, Espen Hermansen, du som står bak kamera og styrer spakene, hva tenker du om årets arrangement? Nei, jeg tror Martn blir veldig bra I år. Er du enig I det, eller? Ja. Jeg tror det blir kjempebra, og så det folketest, og så det viktig at vi nå liksom samler oss rundt om oss befolkningen. Dette her for oss selv, bare tenk på det. Det her, holdt på å si, de gamle og unge møttes, så bare... Samle sammen en gjeng og ta grillen fram og kom ned. Kom ut. Perfekt. Det vår siste oppfordring før vi avslutter. Det rett og slett, kom på Martn. Yes. Kjøp billett nå, så du sikrer deg billett. Falsen spiller fredag. Husk også at det masse bra den lørdag. Yes. Masse å se på. Vi ses. Du vil. Perfekt. Ha det bra. Ha det.